Å skifte visir er veldig lett. Da ser du en sånn liten knapp her, som det er en hengelås på. Så den er enten åpen eller lukket. Så når jeg drar den denne veien, så slipper den visiret her. Det må du gjøre på begge sider. Så er det bare å dra det ut. Det samme er med tetningen. Det er også veldig lett å ta av den og bytte, hvis du for eksempel vil ha et annet komforttetning. Så bare drar den opp her. Og så er den av. Da kan du sette på, for eksempel hvis det er oransje, hvis du er i en zone med oransje farge, så klipser du den enkelt på her igjen. Da vil du se at den har litt sånn folder her, som du må sette inni toppen her. Og så må du også treffe bånd her, for det er også en sånn innhykk. Sånn. Da er den festet godt på. Så tar du visiret. Sett den innpå her, og skrur skruen tilbake igjen. Sånn. Så har du et helt nytt visir og en helt ny tetning på Unimasken.